Stavanger, the most beautiful city. Det er ingen solfull og fin dag i Stavanger, men det skal ikke regne noe særlig før i kveld. Men da skal det til gjengjeld komme mye. Skal vi se om igjen i slow motion den beden som nettopp så. Det ser jo ikke veldig kjekt ut, den himmelen der da. Og her ser dere været som er på gang. Mye, mye nedbør. Ja, jeg sa at det kanskje ble slutt på været fra Stavanger, men nå er det en annen som har meldt seg frivillig til å sende værsnutter, så hvorfor ikke bare begynne med en gang? Man kan jo ha noen dager med været fra to forskjellige steder i Stavanger. Det er Ole som har meldt seg frivillig. Det er jo veldig kjekt da. Ja, jeg ønsker alle i Stavanger en riktig, riktig god dag. Bare trist å vite at det var kommet regn til kvelden. Her kommer litt radiohistorie.